Jeg er løpt her. Ja, du må skisse den! Hvor god er Tiril Lekhoff til å holde fokus på skytebanen? Det skal vi finne ut av nå. Hvor god er du egentlig til det, Tiril? Nei, veldig god. Er du det? Jeg tror det. Lykke til. Nei, alt gikk under plan. Det er jo det som er en baksiden med å være, eller plutselig være en stjerne. Nei, det var helt fantastisk å gå rundt her, og de heide på meg på start. Og så er det jo innmari tanke på at jeg griner fordi det går dårlig. Det er sånn råd, virkelig. Det der er dårlig gjort. Det der er skikkelig dårlig gjort. Det var en bra video! Ja, det var en nydelig video! Du har sagt selv at du blir flau når du ser deg selv på TV. Ja, det er liksom de verste øyeblikkene i min TV-karriere da. Du drar der. Jeg vil si det er det fineste. Ja, takk. Du bommet bare igjen da. Ja. Så det er ganske bra. Det er ganske bra. Åh, det var dårlig gjort. Dette er det som kalles et dressurhalsbånd. Der. Nå er du, altså, bokstavlig talt my bitch. Åh, herregud! Det var på det svakeste. Nei, jo. Var det det? Vi tester. Du er jævlig modig som gjør det. Ja, ja, ja. Og der går det! Det går bra, Tiril. Det er skyt. Jeg gir deg nesten ingenting. Det er på det svakeste. Det var litt så farlig. Ja, bra! Kom igjen, Klisse, så klarer du. Du, det var bra, da. Det var sykt vondt. Var det skummelt? Å, dritekkelt. Jeg tror ikke den er ment til å ha rundt halsen for mennesker. Du var bare litt rød. Det ser bare ut som du har klødd deg selv. Du må prøve. Rundt halsen? Nei, ikke faen. Jo, det må jo det, da. Å, fy faen! Slutt! Fy helvete, det holder. Å, det er slutt! Å, dritlig, nå gjør det faktisk sykt vondt. Ok, nå skal Tiril virkelig få bryne seg, for nå har vi en litt annerledes utfordring. Hva heter han her da? Guttorm. Han er en boa? Ja. Ok, da ser vi hvordan dette går. Fy til helvete! Fy helvete. Ok. Ja. Sykt rått. Hva er det der for noe, liksom? Er det... Det er en boa. Ok, dør dere. Ok. Fy søren, hva er det? Wow. Ok, det er en helt syk følelse. Det er liksom litt godt. Men det er helt sykt. Det er helt... Nei, nei! Er den farlig, eller? Nei. Jeg trodde den skulle drepe meg en periode. Når den bare moste til, jeg bare sånn... Du traff alle skuddene. Det var faktisk digg. Ja, du må teste. Jeg... Ja, men du må... Den biter ikke. Den kveler du. Altså, at hun klarte det der, det hadde jeg aldri trodd. Vi må få henne litt mer ut av fatning. Hva om vi spiller på litt humor? Ambition humor! Ja! Vil du ha en dreikant med Mission alene, Harald? Ja. Hva? Det kan jeg ikke forstå. Jeg har en gagball i min mouth. Hva er ditt problem? Du må skisse den. Kan du ikke skisse den, Tiril? Du må skisse den, ja. Ja! Du klarte alle. Så du blir ikke satt ut av tyske sadomen? Nei. Nå vant dere det. Fy faen, jeg vant! Hva skal vi gjøre? Vi må jo sette den litt mer ut. Altså... Vær så god start! Come on.
Intelligensen var liksom... Ja, det var det der håret som kom sånn sveivende inn. Jeg trodde du skulle klare det. Ja, jeg trodde det. Ja, er det sånn ja. Du kjører i?